1, 2, 3 minutts tid med ro, takk. Slutt å snakke med Simon, bare sitt der og hør etter bitte lite grann, mens jeg forsyner dere alle en melding om nytelse i form av tall og telling. 4, 5, 6 og rus og rock digg, men det finnes noe enda bedre enn et ligg, eller en grønne sigg, eller en gode gig, en skjønne dopamintrigger så aldri får stopp, så aldri som Sisyfos symbol når topp. Jeg snakker selvfølgelig om når tall går opp. 7, 8, nistirrer på spillet på skjermen jeg burde slått av, men min digitale dokke har stats som kan styrkes. Jeg lett å lokke med tall som kan dyrkes, for så nok av det spillet, det blir som et yrkes, med daglige grinding for større crits. Deiligt, men næringsløst som tørre tits. 10, 11, toleransen for tall som pillene jeg svelger ned. Etter hvert trenger doseringen multiplisering for å funke rett. 30, 50, 70, jo høyere tall, jo mer futti. Strør på med pulver som tutti frutti. Jeg rutinerte på medisinering. Og jeg forstår at det kanskje ikke det sunneste, men blant avhengigheter det langt fra det skumleste. 100, 1000, 10 000 barneliv på 100 dager, ødsla i grusen i Gaza. Palestinere skal jages fra hjemlandet, så plass kan lages til flere fremmede, for den israelske populasjonen med lysere pigment skal økes, både i antall og i prosent av nasjonen sitt manntall. For som kjent kan tall som stiger bli en potente motivasjon for de som kriger, for å utslette grupper de ikke liker. 100 000, million, milliardærer som Olav Thon blir det stadig flere av en infestasjon av parasitter som kun opptatt av å øke egne profitter, vil bare sitte med bankutskrifter og se tallene gå høyere, mens alle kan se regjering og media neie og gå på kne foran de som skaper verdi ved å eie og grafse til seg ressurser. Og alle med må forhindre konkurser med subsidier fra statskassen, fordi de rike skal massene mobiliseres, avhengigheten finansieres, offentlige tjenester raseres for å fylle pengebingen. Så klart trenger ingen så mye kapital, men tall som går opp kan gjøre hvem som helst gal. 10 trillioner kroner i oljefondet, men det blir aldri nok, så de kommer 62 nye oljelisenser. Grådigheten ubegrenset. For mye vil ha mer, og mer vil ha alt, og Norge jo uansett ganske kaldt, så en 3-4-5 grader høyere temperatur, det kunne kanskje gjort vinteren mindre sure. Det ikke rart at naturen taper når kulturens og tallkulten skaper, bare opptatt av tomme verdi, så vi går alle til grunne over tid. 1, 2, 33 år med uro, døde barn, milliardærer, CO2, tallene går opp til alt håp knekt. Så jeg prøver å fokusere på andre tall. Jeg har i alle fall et spill som kjekt. Og jeg har en pålitelig milligramsvekt. Takk.